Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Det er mandag, noe som vil si at det er mat på mandag. Og det er første mandagen i juli for dere. Ikke det for meg. Ikke det helt tatt egentlig, for det er slutten av mai. Vi filmer ting på forhånd som vanlig. I dag så skal vi snakke om fem middager for under 200-lappen. Dere vet hva dette går ut på hvis dere har sett de andre videoene. De andre videoene er også linka i infoboksen hvis dere vil se. Men det handler om at vi prøver å komme opp med fem middager som ikke skal koste mer enn 200 kroner. Noe bruker vi av ting vi har allerede i skapet, men det meste må man kjøpe inn. Et par ting til å begynne med. Det jeg og Guro handla inn er tenkt som middag til to personer. Er dere flere i familien, eller trenger dere mer mat for å bli mett, så kan det hende dere må justere litt. Det her er bare en måte for oss å vise dere en mulig tankemåte. Se på det mer som tips enn at dere må følge det til punkt og prikke, for dere må nesten justere det litt ut ifra dere og deres situasjon. En annen ting er jo at hvis det er en oppskrift her som dere kan tilføre noe dere allerede har i skapet, for eksempel til en salat, hvis du har pasta i skapet, putt pasta i salaten og lag en pastasalat i stedet hvis du vil det. Vi skal ikke stå her og bestemme noen ting over dere, dere kan gjøre så akkurat sånn som dere vil, men vi vet at veldig mange av dere liker disse videoene. Vi synes det er veldig morsomt å prøve å finne ut disse middagene. Vi prøver å få dem til å henge litt sammen, og vi prøver å variere litt da fra video til video. Først så skal vi gå igjennom hva det er vi har kjøpt denne gangen. Det meste er faktisk kjøpt på Kiwi, så vi begynner der. Vi har kjøpt en pakke med 12 egg fra First Price. De har nå gått opp 1 kroner, så nå koster den 22,90 i stedet for 21,90, som jeg er ganske sikker på at han kostet før. Så trengte vi revet ost. Der fant Guro en pose med 220 gram fra Synøve. Og den kostet 25,90. First Price champignon til 7,40. First Price løk. Vi kjøpte 3 stykker, og de kostet 6,58. En boks First Price tunfisk i vann til 9,90. En pakke fersk gjær til 3,90. Vi trengte et beger med rømme, og det kostet 14,80. En liten kartong Tine lettmelk, som er den ekstra lett, eller hva den heter for noe, 0,5% fett. Det er den som er i den turkise pakka. Den kostet 11,90, og vi kjøpte den lille fordi vi trenger ikke så mye melk denne uka. Og det siste på Kiwi er en pakke med First Price kokt skinke til 17,90. Hovedsakelig så kjøper vi så å si alt av grønnsakene på Rema fordi vi har og da får man prosenter av det. Nå for tiden så er det 10%, men det var noe som vi fant ut at var billigere å kjøpe på Kiwi. Men det vi har kjøpt på Rema er en agurk til 14,90. Vi trengte en paprika som kostet 9,47. To tomater som ble 7,08. Og en pose spinat til 20 kroner. Det er originalprisen, og så får man jo da 10% av på grunn av Ann, så vi sparte vel ca. 5,50 eller noe sånt nå på Ann. Det siste vi kjøpte på Rema er en pakke med fiskeriet crispy panerte seinuggets til 20 kroner. Nå tar jeg det litt sånn utifra hva jeg husker, men jeg tror vi kom frem til at vi har brukt 188 kroner eller noe sånt nå. En her, et klassisk eksempel. Nå hadde vi 12 kroner ekstra. Da kan du selvfølgelig kjøpe noe mer grønnsaker eller noe annet du faller inn at du har lyst på. Men vi lot det være sånn som det her, og så skal vi se hvilke fem middager vi får til. Hvilken rekkefølge du lager disse middagene er selvfølgelig helt opp til deg, men vi skal faktisk begynne med ovnspannekaker. Ovnspannekaker er noe jeg og Guro har veldig relasjoner til når det gjelder barndommen vår. Mammaen til en venninne av oss når vi gikk på steinskolen lagde alltid det til års når vi var der og spiste middag, og det var utrolig godt. Og så fant Guro tilfeldigvis en video på TikTok der noen lagde en ovnspannekake. Og vi bare, hvor lenge siden er det ikke vi har smakt det? Det må vi teste og sjekke om vi synes det smaker like godt som vi husker det i hodene våre. Så det er det vi skal ha i dag. Til ovnspannekaka så skal vi bruke 1 dl av melka vi kjøpte. Og vi skal bruke 3 egg. Hvis dere hører noen lyder i bakgrunnen, så er det bare nevøen min som ligger og prater litt med seg selv. Av det vi regner med at folk har hjemme fra før av, som vi tar fra skapet, er da 1 dl mel og 3 spiseskjer sukker. Og hvis du vil, så kan du ha opp i vaniljesukker eller vaniljeessens. Jeg bruker vaniljesukker, da er det en halv teskje. Og så trenger du en klype salt.
og smør til å smøre formen med, eller du kan jo selvfølgelig også bruke olje hvis du vil det. Jeg har satt stekeovnen på 220 grader, og så setter man formen man skal bruke inn i ovnen med en gang, sånn at den blir varm sammen med ovnen. Han på videoen på TikTok, jeg skriver navnet hans på skjermen her et eller annet sted, han bruker en stekepanne, jeg skal bruke en paiform. Men alt av ingredienser skal nå bare blandes opp i en bolle, så jeg heller melka først, for da kan jeg ta og knekke egga i lite målet, altså hvis jeg får skall, så er det litt lettere å pelle dem ut. Så jeg tar ett og ett egg oppi. En vakker dag så skal jeg bli en sånn person som klarer å knekke et egg med bare én hånd. Uten da selvfølgelig å ta halvparten av skallet også oppi greia, for jeg også kunne klart å knuse et egg med én hånd, men det hadde bare ikke blitt så bra. Så tar vi oppi mel og sukker, en klype salt og en halv teskje vaniljesukker. Og så skal det røres til det blir en klumpfri røre. Hvis det her er så godt som jeg synes jeg husker at det er, så gleder jeg meg til å lage det til Mikkel når han blir mye større. Pannekaker er jo alltid populært hos barn. Da den klar, så da må jeg bare vente til formen er blitt varm sammen med ovnen. Jeg har smørt formen, og da heller vi bare røra oppi. Og så tar man selvfølgelig ikke på formen, for den er jo kjempevarm, og så setter vi den inn i ovnen i 20 minutter. Pannekaka er ferdig, sto inn i ovnen i ca. 18 minutter. Han falt veldig sammen så fort han kom ut, da, men det ser veldig godt ut. Vi pleier ikke å smake på maten i disse videoene, men jeg måtte bare fordi at det ser veldig godt ut. Det er også veldig varmt. Når det gjelder tilbehør å ha til pannekaka, så har vi gått ut ifra at man har syltetøy i kjøleskapet, for det har som regel vi. Hvis du må kjøpe det, så må du kjøpe det, men da kan det gå litt utover budsjettet da. Vi har både jordbær-syltetøy og blåbær-syltetøy, ut ifra hva man selv syns er best. Jeg liker best jordbær-syltetøy da. Det smaker pannekake. Når vi spiste det når vi var små, så lagde hun det i langpannene. Noe som gjorde at han ble litt mer crispy. Denne blir litt mer som en vanlig pannekakekonsistens, men utrolig godt allikevel. Vi skal lage vår egne pitabrød, og det gjorde vi rett og slett for å spare penger, fordi at det eneste vi trengte å kjøpe inn til oppskriften, var en pakke med fersk gjær. Vi har til og med gått for fersk gjær i stedet for tørr gjær, sånn som det står i oppskriften, fordi at det er billigere enn bare å kjøpe en pakke med fersk gjær. Du trenger også 700 gram hvetemel, 4,5 dl lunka vann, 1 spiseskje med smør og en teskje salt. Pitabrød-oppskriften har vi funnet på mils.no, den er linka under i infoboksen. Vi skal bruke pitabrød i flere av middagene i løpet av uka, så hvis du er flere personer enn to, så må man kanskje doble eller kanskje også lage trippel oppskrift av pitabrød, men for oss så holder det med én. Det vi skal gjøre er at vi skal putte alle ingrediensene opp i KitchenAiden, og så skal den elte på middels hastighet i 10 minutter. Så jeg begynner med gjær, og fersk gjær lukter, hvis du spør meg, veldig, veldig godt. Det lukter så sjukt godt. Så har jeg oppi vannet, uten å søle. Salt. Og så har jeg oppi halvparten av melet, og så rører jeg litt før jeg har oppi resten. Siden vi skal bruke pitabrød gjennom hele uka, så kan vi godt fryse ned pitabrød, og så ta de opp etter hvert. Hvis du har tørrgjær i skapet, så trenger du ikke å kjøpe. Da kan det lønne seg å kanskje lage en dobbel eller trippel deig, bare sånn som du har i fryseren til en annen gang. Når deigen er ferdig, så skal du dekke over og la heve i 30 minutter, eller til deigen har vokst til dobbelt størrelse. Deigen har hevet og vokst nesten ut av bollen her. Bare elte den litt på benken her, og så skal vi begynne å dele den opp. Den skal deles opp i 8 biter. Prøver å lage en ganske jevn pølse. Jeg synes det er lettest å tenke halvparten hele tiden. Så hvis jeg ser på den her, så deler jeg den i to. Så deler jeg neste i to. Og så deler jeg dem i to, så får vi 8. Så deler jeg dem på tvers i stedet. Nå skal de her rulles til glatte boller, og så skal de få lov til å hvile i 10 minutter før vi kjevler dem ut. Når deigen har fått hvilt i 10 minutter, så er det på tide å kjevlen ut til pitabrød. Det skal bli ca. 15 cm, til det ser ut som et pitabrød. Så skal de etterheve i 30 minutter, og så skal vi steke dem i stekepanna. Når vi skal steke pitabrød, så tar vi en kvart teskje smør i panna, legger pitabrød nedi, så skal det stekes 3 minutter på hver side, og så er det ferdig. Da pitabrød er klare, de ligger nå og avkjøler seg på en rist bak meg. Når de er avkjølt, så kan vi fryse dem ned hvis vi vil det. Dere kommer jo til å se pitabrød gjennom denne videoen her i forskjellige middager. Nå er det pakket og klart, som det heter. Eller i hvert fall klart. Snart pakket. V
Vi har kommet til middag nummer to og første middagen vi skal bruke pitabrød til. Her er et av pitabrødet Guro lagde. Jeg har også stilt inn kamera selv i dag, så jeg håper ikke at det er alt for rart. Men jeg ser at lyset er litt rart, men det får bare gå for at jeg er alene her. Men jeg skal bruke et av pitabrødet. Vi har også fått tips til andre pitabrød-oppskrift som dere synes var gode, for vi la ut bilder på Instagram Stories. Så da vi har flere pitabrød-oppskrifter å teste fremover. Det jeg kanskje vil si er at de ble noen heftige, tjukke pitabrød. For vi delte dem jo i like mange biter som det sto i oppskriften, men jeg tror kanskje man kunne delt det enda mer og laget litt tynnere pitabrød, men det går. Jeg har jo ikke sagt hva vi skal lage. Vi skal ha sei nuggets i pitabrød i dag. Sei nuggetsen er jo den jeg viste frem tidligere i videoen som vi kjøpte inn fra Rema. Jeg kommer ikke til å bruke hele pakka, men da har jeg bare i fryseren til en annen gang. Så skal vi bruke litt av spinaten, for vi skal lage en salat. Jeg skal bruke litt løk og litt av soppen. Løken har vi jo flere av, men jeg skal ikke bruke all soppen, for den skal vi ha til andre middager også. Jeg skal bruke litt av gurken, litt av paprikaen, og jeg skal bruke litt av rømma som en dressing etterpå. Så nå er det egentlig bare å kutte opp, lage en liten salat, steke seinuggetsen, og så skal jeg vise dere når middagen er klar. På grunn av gastric bypass-operasjonen min, så kommer ikke jeg til å orke et helt pitabrød av gangen, så derfor så har jeg delt det i to. Jeg måtte bruke en kniv bare for å åpne det litt i midten, men det gikk veldig enkelt. Jeg tror det var litt hult, jeg måtte bare ha litt hjelp. Nå venter jeg bare på at nuggetsen skal bli klart, og så kan jeg sette det sammen. Vi har kommet til middag nummer tre. Jeg er igjen alene her, men Guro kommer senere, for vi skal spise lunsj. Så denne middagen skal vi ha til lunsj, men det er jo en middag. Dere vet hva jeg mener. Så igjen så har jeg stilt opp kamera alene, men jeg tror det går noenlunde greit, hvertfall det jeg har sett i viewfinderen. Vi skal ha tunfisksalat i pitabrød. Så jeg har tatt opp to pitabrød i dag fra fryseren, sånn at jeg Guro får ett hver. Og så skal vi bruke tunfisken vi kjøpte, selvfølgelig. Og vi skal bruke litt av spinaten. Vi skal passe på at vi har litt grann igjen til en middag vi skal ha i morgen. Men vi skal bruke mye av spinaten nå. Vi skal bruke agurk og paprika. Vi kommer til å ta vare på litt grann av paprikaen, fordi vi skal ha det til en annen middag. Vi skal også ha noen av eggene som vi skal koke. Og vi skal ha litt rømme som jeg skal blande med litt krydder for å lage en dressing. Hvis ikke du synes du trenger dressing, så trenger du selvfølgelig ikke å bruke noe av rømme. Og her kommer et eksempel som jeg snakket om tidligere. Vi kommer til å ha litt pasta i tunfisksalaten, fordi vi hadde pasta i skapet. Det må ikke være makaroni. Har du pasta skruer eller hva det nå måtte være, så kan du ha det oppi tunfisksalaten, men du må ikke. Men jeg og Guro hadde, og for å fylle ut salaten litt, så tar vi og koker litt makaroni. Så nå er det egentlig bare for meg å lage en salat i en stor bolle, og så koke pastaen og egga, og så er vi egentlig klare til å spise. Vi har kommet til middag nummer 4, og vi skal lage noen eggemuffins som vi har funnet oppskriften til på meny.no. Han er linka i infoboksen. Mikkel ligger på sofaen og forteller meningene sine, men først så skal vi gå gjennom hva vi skal bruke. Vi skal bruke 6 av egga vi kjøpte. Jeg vet at det bare var 3, men jeg klarer ikke å holde opp alle 6 på en gang. Vi skal bruke litt av osten, ca. 100-150 gram. Det kommer litt an på hvor mye ost du har lyst til å bruke. Jeg har kuttet opp litt av soppen, for vi skal bruke resten til den siste middagen. Så har jeg halve skinkepakka som jeg har kuttet opp i små terninger, en av løken som jeg har kuttet opp, og resten av paprikaen. Vi skal bruke 3 spiseskjeer av melka, og det vi regner med at dere har i skapet er litt salt, bakepulver og pepper. Jeg har lagd eggemuffins før, og jeg har aldri hatt bakepulver i dem, men det skal bli spennende. Første nå er at jeg knekker egga i bollen. Hvis du vil lage flere, så kan du jo bare bruke flere av eggene, for vi har flere egg igjen. Og disse kan fint fryses ned også. Og de kan jo brukes til frokost og lunsj også, for den saks skyld. Når egget er i bollen, så tar jeg 3 spiseskjer melk. Men jeg bruker ikke noe skje til å måle, jeg bare tar det jeg tror er 3 spiseskjer. Sirkus. Jeg pisker det litt sammen. Vi skal ha en halv teskje bakepulver. Salt og pepper. Bollen står på saltet, så jeg må bare løfte det opp så lenge. Blander igjen. Og så skal vi ha opp i fylle.
Så da tar vi opp i skinka og alle grønnsakene. Jeg tar vare på litt grann av paprikaen til det vi skal ha ved siden av. Tar to never med oste og blander igjen. Og så fyller vi det opp i muffinsformene. Jeg skal bruke Le Creuset muffinsbrettet mitt. Og de skal fylles 2/3 fulle, og så skal de inn i ovnen på 180 grader. Ved siden av eggemuffinsen så skal vi ha en grønn salat. Da bruker vi mer av spinaten, vi har litt av agurken igjen, og jeg bruker da paprikaen som jeg tok til side. Det jeg vil si nå som jeg har lagd eggemuffinsen er at jeg tror jeg ville anbefalt dere å gjøre sånn som Guro pleier å gjøre når hun lager eggemuffins. Hun blander det flytende sammen med krydderet, men hun tar og legger fyllet oppi hver enkelt muffinsform, og så heller egget over, for jeg synes det var litt vanskelig å få fordelt fyll og egg i den mengden jeg synes det burde ha. Det ser også ut som på bildet på meny at de kanskje lager dem større enn det vi gjør, men da får du heller bare servere 2 eller 3 i stedet for en stor en. Vi har kommet til den siste middagen i denne videoen. Først vil jeg bare merke at vi har helt glemt tomatene. Vi kjøpte jo 2 tomater, og dem har jeg helt glemt. Men jeg liker veldig godt å ha tomater på knekkebrød eller brød, så de kommer helt klart til å bli spist. Vi har bare helt glemt å bruke dem til middagene, så det var litt feil. Men de kommer til å bli spist. Siste middagen er et pitabrød-pizza. Da skal vi igjen bruke et pitabrød. Jeg er alene i dag også, så jeg har bare tatt opp et pitabrød. Hvis vi hadde vært 2, så kunne vi tatt opp 2. Det jeg kommer til å gjøre, fordi pitabrødet er såpass tjukt, så deler jeg det helt på lang, sånn at jeg får 2 pizzaer for prisen av 1. Ting jeg skal bruke som vi har kjøpt inn er litt ost. 1 liter rømme til å ha som dressing opp på pizzaen. Løk. Resten av soppen og kokt skinke, og av det som jeg regner med at folk har i skapet er ketchup som vi skal lage pizzasausen av. Oppi der kan du bare ha litt av hvert av hva du selv har i skapet. Jeg kommer til å krydre litt med pizzabakerens pizzakrydder, hvitløk, sitronpepper og litt cayennepepper. Så det som gjenstår for meg å gjøre nå er å slenge sammen og lage pizzaene, og så viser jeg dere dem når de er ferdige. Det var 5 middager for under 200 kroner for juli. Håper dere likte videoen. Kom tilbake neste måned for en ny av denne type videoen, ellers så kommer det jo masse andre videoer i mellomtiden. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!